Yo, coach Juma Iraki her, tilbake med en ny video. I dag skal vi snakke om, hvor mye muskelmasse kan du bygge naturlig. Hva mener jeg med naturlig? Naturlig vil da si at du ikke er Ole Bole og gjengen hans, som er full av anabole steroider, fordi med anabole steroider så har du på en måte ikke noen begrensning på hvor mye muskelmasse du kan bygge. Det vil da si at øker du dosene med testosteron, så vil du pushe grensene dine lenger og lenger og lenger og lenger for hvor mye muskelmasse du kan bygge. Så det er ikke det vi skal snakke om i dag. Vi skal snakke om hvor mye du kan bygge helt naturlig. Røffelig så kan du over en 5 års periode klare å bygge rundt 20 kilo med ren muskelmasse. Og da vil halvparten av den totale massen være noe du klarer å bygge det første året du begynner å trene. Og så er det halvparten av det for hvert år du trener. Så 20 kilo vil da si første året så klarer du 10 kilo med ren muskelmasse, andre året 5 kilo, tredje året 2,5, og så videre og så videre. Men da snakker vi om at du har vært konsistent med treninga. Du har vært nøye med søvn, kosthold og hatt progresjon i treninga di, og trent med kontinuitet. Vi snakker ikke om folk som har gått på sats og hatt kuk rundt syndrom, fordi det finnes det ganske mange av. Du kan ha trent i 10 år på et treningssenter uten at du har maksa ut potensialet ditt. Så konsistent og godt planlagt trening over tid er det vi snakker om her. De tallene jeg har oppgitt nå, det er da for menn. For kvinner så er det cirka halvparten av de tallene jeg nettopp nevnte. Og en ting som også er verdt å nevne, det er at her snakker vi om folk som har helt gjennomsnittlige gener. Det finnes folk med supergener, og da kan man forvente også et mye større potensiale for muskelmasse. Så recap, røffelig en 20 kilo med muskulatur over en 5 års periode, og halvparten av det bygges første året, og så er det halvering av det for hvert år du trener. For kvinner så er det halvparten av de tallene igjen. I praksis så betyr det her at jo mer avansert du er, og jo lenger du har trent, jo mindre bør overskuddet av kalorier være, fordi du har et mindre potensiale for å bygge muskulatur. Så det du risikerer kan skje hvis du har et altfor stort overskudd, det er at det blir rett og slett for mye akkumulering av kroppsfett, og det må jo tas av på et senere tidspunkt, og da risikerer du igjen å tape muskulatur, så da blir netto kvalitetsmasse du har bygd veldig, veldig lite. Så det var dagens video. Gi meg en like, følg kanalen hvis du ønsker å se flere av disse videoene, og så ses vi igjen neste gang.